Ja, da vi tilbake igjen i hovedkvarteret til Morten, forbereder nytt prosjekt. Dette her et vrak som I hvert fall folk har lett etter I 30 år, og ingen har funnet den, og det litt sånn mysterie over den, og det gjør jo prosjektet ekstra artig. Det vi prater om Kombi, som da ligger ut for Jeløya. Kombi var en kombi-carrier, derav navnet Kombi. Det vil si at den går med kombinasjonslast. Den kan da dele opp lasterommet sitt og frakte forskjellige typer last. Når Kombi gikk ned, så hadde den anleggsmaskiner, gravemaskiner og dreiebenker. Det vil si at lasten her også vil jo være veldig artig å finne da. Vi har fått tak I veldig mye informasjon, sammenstilt det, og det jo litt av det som suksessfaktoren her, det godt forarbeid. Og Kombi ligger jo nede I området her med Jeløya, så går jo leia ut sånn, og så ligger jo da vraket I den aksen her. Det vil si at vi har et veldig sånn begrenset søkeområde her, strengt tatt, på der vi skal leite. Du har sammenstilt innmari mye informasjon på PC-en, laget et veldig bra søkemønster. Vi har instrumentene som gjør at vi skal klare å finne den. Har du trua? Jeg har trua, ja. Absolutt. Det har jeg. Det ikke et enormt stort område vi har å søke I. Nei. Og det som litt gøy for meg med Kombi at I motsetning til Gjøa så det jo masse avisartikler om det her fliset. Ja. Det jo masse avisartikler, slik at vi har I vittne masse ting, masse artikler, masse informasjon, som da jo gir det en ekstra dimensjon da. Så vi får bare rigge oss opp, tror jeg, og så ut og begynne å søke, og så får vi se om vi klarer å finne Kombi. Ja. Ja. Lastebåten MS Kombi på 198 dødvekttonn gikk ned I Oslofjorden utenfor Jeløya I 1971. Båten var på vei til Nord-Norge etter å laste ombord kostbar last I Oslo. Lasta bestod blant annet av 8 anleggsmaskiner som tilhørte veidekket. Et stykke utover I fjorden merket mannskapet at båten begynte å krenge til ene siden. Da klokka var 6 på morgenen 22. juli 1971, mottok Tjøme Radio nødmelding fra Kombi. Samtlige 5 I mannskapet ombord rakk å komme seg I livbåten før båten sank. Vittneforklaringer antyder at båten ligger på rundt 100 meters dyp, men Kombi sin nøyaktige posisjon har forblitt et mysterium. I letingen benytter vi sideskannende sonar kombinert med multistrålesonar fra Garmin. I januar 2026 kom gjennombruddet. På skjermen dukker det opp et stort objekt på den sideskannende sonaren I båten. Vi endrer visningen på skjermen til å fokusere på objektet nede på 100 meters dyp. Det vi får se nesten ikke til å tro. På skjermen dukker det opp en stor båt stående med det som trolig akterenden ned I mødderet. På den skannende visningen til høyre ser vi en form som passer med Kombi. Baugen ruver til værs nesten 20 meter over bunn. På den sideskannende sonaren kan vi tydelig se skyggen av baugen samt flere lyse flekker rundt vraket. Dette trolig deler fra båten som har falt av på vei ned til bunn.
Vi nå ganske sikre på at vi har funnet riktig båt. Neste steg nå å dokumentere og identifisere vraket ved hjelp av ROV. Morten Dyrstad og Torgeir Prytz mønstrer på i Horten for å bidra. Vi skal også innom Jeløya for å plukke opp Roy Fagermoen. Vi samarbeider med Flekkefjord-firmaet ROV Partner, som har lånt oss en ROV til bruk i letingen. Ute ved vrakets posisjon anker vi opp og gjør klar for ROV-inspeksjon. ROV-en vi benytter en Deep Tracker DTG3. I tillegg til det innebygde kamera har vi også montert et GoPro-kamera. Vi kan følge ROV-ens ferd ned mot vraket på Garmin sitt PS70 multistråle ekkolodd. Det en del strøm i området som må tas hensyn til under navigeringa. Det napper bra i kabelen, altså på strømmen. Det ikke du. Strømmen drar hardt i kabelen. Ja, det samme. Nede i dypet nærmer ROV-en seg bunnen et sted i nærheten av vraket. Morten navigerer langs bånd i retning av der vi tror vraket befinner seg. Det første vi møter det som trolig en lastelem fra båten. Vi fortsetter å lete, men finner ikke selve vraket. Vi på feil sted? Vi begynner å hale inn ROV-en for å flytte den til et nytt område. Under innhalinga begynner det plutselig å lugge i kabelen. Vi har truffet skrogsiden på et stort vrak. ROV-en befinner seg nå 15 meter over bunn, og vi beveger oss videre oppover mot det vi tror baugen. Nede i baugen ser vi det som trolig fortøyningstrossa. Nice. Det to i hvert fall. Ja. Da står det navnet på båten sikkert. Det en nyere båt i hvert fall. Ja. Hvis dette kombi, så skal styrhuset være rett i nærheten av baugen. Det ingen tvil. Dette vraket av MS Kombi. Ved siden av styrhuset, på babord side, finner vi den ene livbåten som ikke ble benyttet. Morten navigerer ned til bunn for å finne stedet hvor kombi står ned i mudderet. Her nede sikten dårlig, og det utfordrende å navigere ROV-en.
Morten beveger seg videre langs skrogsida babord side av båten. Vi er nå framme ved det punktet hvor relingen forsvinner ned i mudderet. Resten av båten ligger begravet i havbunnen. Morten navigerer ROV-en inn over vraket, og vi klarer nesten ikke å tro på det vi ser.